Hei spillere, og velkommen til et nytt innslag av V75 fra stallsiden. Vi har beveget oss til Sørlandets travpark, hvor dagens V75-runde skal avgjøres. Og vi kan gå rett i gang med den informasjonen jeg har klart å skaffe her fra stallsiden. I V75-1 så kommer nummer 1 Torpajodd ut som stor favoritt fra stallen til Åsbjørn Tengsereid. Jeg har vært innom stallen til Åsbjørn Tengsereid på Granum gård i dag morges på vei ned til Sørlandet og snakket med Linda Bø, som kunne fortelle at alt var i orden med hesten før denne starten. Åsbjørn Tengsereid, han er optimistisk når det gjelder seiersjansene til Torpajodd. De tror at de skal få tet, og tror at de kan lede hele veien. Christian Malmin, han forteller at nummer 6, Arger G, der skal de kjøre til fra start. Det er en hest som er behandlet, og de tror at de kan overfly Torpajodd på startsiden. Men det er ikke sikkert at de har lyst til å sitte i tet over dagens distanse, som er 2140 meter. Nummer 10, Kjeltringen, der har Gøran Antonsen fortalt meg at hesten den har en fordel av å stå i bakspor. Det gjør at muligheten for en feilfri avgang den øker betraktelig. Kjeltringen den er variabel, men på sitt beste så kan den slå disse konkurrentene, sånn som han har gjort tidligere. Men alt i alt så er lydere positive signaler på hest nummer 1, Torpajodd, i dette løpet. Vi blar over til V75-2, hvor jeg også har snakket med Gøran Antonsen vedrørende hest nummer 1, Perfect Line. Det er en hest som er veldig flink til å forsvare seg når den erobrer tet. I dag så ligger den til det fra spor 1 bak bilen. Det er ikke sikkert at de vil kjøre tet for enhver pris, for det er såpass gode hester med i feltet, men hesten den har i hvert fall toppform. Christian Malmin han forteller at nummer 4, Arqua 2, er en veldig kapasitetsfull hest som har ganske lite grunnlag i forhold til sin store kapasitet. Det er en litt spesiell herremann dette her, med et enormt temperament, men hvis den skal oppføre seg, så skal den gi storfavoritten nummer 11 Thai Cardinal kamp til døra. Åsbjørn Tengsereid, han er optimistisk vedrørende sin Øyensten Thai Cardinal. Den er behandlet etter den siste starten. Alt virker bra i trening. Den går også bakfra, sånn som man skal gjøre i dag, tydeligvis. Og Åsbjørn Tengsereid, han mener at kanskje Torpajodd er en bedre sjanse enn Thai Cardinal, men begge to har solide muligheter. Han forteller om at nummer 10, Urban Barsk, normalt ikke slår 11 Thai Cardinal på en vanlig dag. Vi blar over til V75-3, hvor jeg har skaffet ganske mye informasjon om deltakerne. Vi kan starte med hest nummer 1, Morgenstjerna. Bjørn Steinseth, han forteller at hesten den har tatt 90 000 kroner på under en måned. Den er rask ut, skal gjerne gå i tet, men det er ikke sikkert at det holder helt hjem i dag, sånn som det gjorde sist på V75 her på Sørlandet. Nummer 2, Spikpolly, den har ikke fordel av løs bane, men er en seiershest. Dagens bane, jeg har akkurat snakket med banemesteren her på Sørlandet, han forteller at banen den skal bli fin hvis ikke det kommer mer nedbør. Blir det mer nedbør, så vil det bli en tung bane sannsynligvis, kanskje også litt rann hard, så det vil ikke være til fordel for Spikpolly, men vi satser på at værgudene er med oss nå utover dagen. Nummer 3, Horgen Vera, den er enormt speedy, forteller Bjørn Steinseth, og er nok hans beste sjanse i løpet. Han har ambisjoner, får han ligge på skuddhold inntil oppløpet, så skal det være en veldig god hest som skal kunne stå imot nummer 3, Horgen Vera. Nummer 4, Friselome, der forteller Gøran Antonsen at han skal kjøre offensivt. Distansen, det er en fordel for hesten, og det er vel den av hestene fra stall Antonsen som har størst vinnersjanse i løpet. Nummer 5, Gunda, der forteller Eirik Høyentomt at det er en hest med veldig stor kapasitet. Han gleder seg til å kjøre hesten, og han er litt optimist til Høyentomt å være. Nummer 7, Veiseth Mina, Ole Johan Østre, forteller at det er en egenrådig dame dette her. Vil gjerne til tet, det er mulig de setter på drasjelapper for første gang i karrieren, og får hesten tet, så skal den være flink til å forsvare seg, så det kan være en fidus i løpet. Nummer 8, Frøken Flaggvinna, den skal kjøres på sjanse, forteller Lars-Anvar Kolle, men den har fart nok i kroppen til å kunne vinne et sprintløp. Og så har vi nummer 12, Hovsjerka. Jan Rune Gaustad, han forteller at det blir skoløs rundt om for første gang. Da er hesten 10 meter bedre enn i sine vanlige løp, er rask ut, og det kan være et opps i dette litt åpne løpet i V75-3. Vi blar videre til V75-4, hvor jeg har snakket med Lars-Anvar Kolle, vedrørende nummer 2, Art Haaken. Den har fine forutsetninger, men det er gode hester imot her. Med litt klaff underveis så skal hesten regnes, men det var ikke noe opplagt seiersbud nummer 2, Art Haaken. Tommy Fløysand han forteller at nummer 5, HM Streif, gikk med helstengt hodelag for første gang i sin siste start. I dag skal den også gå med slikt hodelag. Den kan nok ned mot 27-tallet over dagens distanse og var veldig god i sitt siste løp. Nummer 6, Hirvonen, debuterer i regi Kjetil Djøsland. Jeg har snakket med Kjetil Djøsland på morgenkvisten. Han forteller at det er en hest som har gått 30 over 2000 meter, med krefter spart. Det er en veldig fin hest. Han setter på lette jernsko denne gangen her, og kvarte skylapper, og han betegner retten som en outsider i sin debut for han.
Nummer 10, Bovis Rambo, Ole-Johan Østre, han sier at denne hesten her er ikke enkel å kjøre, men går den feilfritt slik som den gjorde i sin siste start, så kan den dukke opp helt i seiersriden, og kan også være en liten luring i et også litt åpent løp V75-4. Vi blar over vi til V75-5, hvor Frode Hamre er dominerende i dette løpet, men har ikke favoritten. Favoritten det er nummer 1, Red Rose America. Jeg har snakket med Kenneth Haugstad, som har kjørt denne hesten her i sine siste starter. Han forventer at hesten skal kunne gå en 12-tid over dagens distanse. 12,5, 12,7, 0 rundt der kunne han spekulere i. Den er rask ut. At hesten ikke har pist, det gjør ingenting. Det er barfota rundt om denne gangen her, åpent hodelag. Han trodde rett og slett at hesten er en vinner hvis den oppfører seg. Sist gang han var i Norge så oppførte ikke hesten seg slik som han ønsker, men det er blitt en mye mer rutinert hest med sine starter nå i Sverige, og den har vist også i Sverige sin veldig, veldig store kapasitet. Frode Hamre, han var offensiv på morgenkvisten når jeg snakket med han. Han sier at hesten hans skal regnes. Det er en stor fordel for treåringene som står på strek denne gangen her. Nummer 4, Mustovjevski, den skal gå med sko denne gangen her. Nummer 6, Megamøssel, den skal også gå med sko i dette løpet. Det er endringene på hamrehestene. Men han sier at han kommer med et formtoppet lag, og Red Rose America, den skal være god for å kunne stå imot hamrelaget. I V75-6 så har jeg snakket med Lars Amar Kolle, som forteller at Mr. XF Royal, det skal være en god vinnersjanse. Han satser offensivt fra start. Hesten var godt med i løpene sist på Bergen fra start. Hadde kanskje ikke den siste poletten til slutt, men Lars Amar Kolle er ikke bekymret inn mot dagens start, og tror at dette her skal være en vinner hvis alt går vanlig for seg underveis i løpet. Morten Pedersen på stallen til Trond Andersen forteller at de gjør ingen endringer med hesten. Alle hestene fra stall Andersen denne dagen på, eller forrige uke på Bergen, presterte ikke som best, og det kan være en mulig årsak til at Mr. XF Royal ikke fulgte ryggen til Broadway Legs inn i mål sist. Nummer 5, Max Dimi, Ingvild Seljord Eriksen forteller at det skal bli mulig helstengt hodelag, og det er muligens at de river av bakskoene på hesten denne gangen her. Vi skal snakke med Ingvild litt nærmere start, hvor hun bestemmer seg. Nummer 9, Trinitro, den skal gå med en vanlig vogn kontra amerikanervogn som gikk i sin siste start. Hesten sparket opp i dag og ble stri underveis. Denne gangen her så går den tilbake til sin vanlige sulke. De håper på et løp innvendig med åpning til slutt, og da kan Trinitro kanskje havne på tripperen. Vi avslutter vi i den siste avdelingen, hvor Øystein Tjomsland forteller at nummer 1, Chasing Pavements, den skal gå uten sko, sannsynligvis. Den er sprutredd, så tet vil være en fordel for hesten, men seiersambisjonene, de var kanskje ikke de helt store fra stall Tjomsland. En liten outsider betegnet Øystein hesten. Nummer 5, Royal Tulsberg, Kai Johansen, han er optimistisk med tanke på hesten, men han kjenner den ikke så veldig godt. Han håper at han skal kunne komme seg til tet, men var ikke sikker. Det er en favoritt i løpet, og det er kanskje greit, men det er et åpent løp, mente Kai Johansen. Ellers har informasjonen i dette løpet, nummer 13, Dreamplay, skal gå med baksko denne gangen her, kontra skole som den har gått i sine siste starter. Hesten har fin form, og skal regnes hvis det blir tempo på løpet. Og Kai Johansen, han forteller også at nummer 14, Jalapeno Broline, dem hadde ingen forklaring for den svake innsatsen sist. Alt virker fint i trening, og tilbake på sitt gode gamle, så har hesten kapasitet til å kunne dukke opp langt i striden her. Det er alt informasjon som vi har skaffet hittil fra Sørlandet. Følg oss med utover dagen, Riksotto direkte klokken 13.15. Da skal vi prøve å gi dere flere vinnere.